Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til kunnskapsministeren. I Dagbladet 5.2. uttaler tidligere lærer og forfatter Terje Forsberg at lærerne må tåle å bli spyttet på og sjikaneres. Denne uttalelsen har fått stått uimotsagt både av Kunnskapsdepartementet og heller ikke KS, som representerer landets skoleeiere, har tatt til motmæle. Mener kunnskapsministeren at norske lærere skal finne seg i å bli behandlet på en annen måte enn andre yrkesgrupper, og har statsråden gjort seg noen tanker om hvordan skolen kan sette standard for hva som er akseptabel omgangstone mellom lærer og elev? Statsråd Halvorsen. La oss ha én ting som utgangspunkt, og det er at Kunnskapsdepartementet ikke går god for alt rart som måtte stå i avisene, selv om saken ikke er kommentert. For da ville jeg fått det ekstremt travelt. Så det er ikke sånn at hvis det står noen rariteter i en avis som ikke motsies fra meg eller fra noen andre i Kunnskapsdepartementet, så er det lov. Når det er sagt, så er det selvfølgelig sånn at på samme måte som det gjelder for elevene, har også lærerne krav på å ikke bli utsatt for sjikanering i sin arbeidssituasjon. Rent arbeidsrettslig er lærernes arbeidssituasjon i så måte beskyttet av arbeidsmiljøloven og Arbeidstilsynet på linje med andre arbeidstakere. Ut fra et elevperspektiv er det en del av skolens mandat i formålsparagrafen at respekten for menneskeverdet skal utvikles hos elevene, og det er også relevant i den sammenhengen vi her står overfor. Lærere skal ikke finne seg i å bli sjikanert av elever, og må vite hvordan elever som sjikanerer skal håndteres. Likevel er det viktig at lærerne er oppmerksom på at for den enkelte elev så kan det selvsagt være bakenforliggende årsaker bak bøllete oppførsel. God og tydelig klasseledelse bidrar til gode forhold mellom elever og lærere og gir konsentrasjon om skolearbeidet. Dette fører også til at elevene opplever å bli tatt på alvor og vist respekt. Verdien av lederskap kommer til å stå sentralt i den nye lærerutdanningen gjennom det nye faget pedagogikk og elevkunnskap. Faget vil være obligatorisk for alle studentene. Skolene må ha klare regler om akseptabel atferd, og disse må følges opp på en konsekvent måte. I den forbindelse er det viktig at skolens ordensreglement er godt gjennomtenkt. Reglene må være kjent for skolens personale, elever og foreldre. Lærerens autoritet i klasserommet bør styrkes for å hindre at støy og uro forstyrrer undervisningen, og forslag om at også lærere, ikke bare rektorer, skal ha mulighet til å bortvise elever fra timer, vil bli fremlagt. Dette står ikke i motsetning til den betydning det også har at lærere etablerer gode relasjoner til elevene. Arbeidet med gode læringsmiljøer uten bråk og negativ atferd må forankres bredt blant ledere, lærere, skoleledere, elever og foreldre. Her har skoleledelsen en sentral rolle å spille. Satsing på god skoleledelse er viktig i denne sammenhengen, og i den forbindelse vistes det til den nye skolelederutdanningen som nå er under oppbygging, rektorutdanningen. Det vises dessuten til den nye bestemmelsen i opplæringsloven, der skoleeiere er forpliktet til å utarbeide en årlig kvalitetsrapport om sentrale sider ved skolens virksomhet, herunder læringsmiljø. Rapporten skal drøftes i kommunestyrene. Elisabeth Aspaker. Ja, jeg takker statsråden for svaret, og jeg reagerer ikke heller på alt som står i avisen, men sannheten er jo at dette er en mann som engasjeres og som faktisk foreleser ved flere av landets lærerutdanningsinstitusjoner. Derfor tenkte jeg at dette oppslaget i Dagbladet faktisk skiller seg fra en del andre saker som står der. Jeg tror det er svært viktig for landets lærere at de har ryggdekning, at de har landets kunnskapsminister i ryggen i forhold til å ha den nødvendige autoritet i møte med elevene sine. Og det er nok sånn i mange av landets klasserom at det ikke står så bra til som vi skulle ønske oss. Og i møte med 25-30 elever som har hver sin vilje, så er det ikke alltid lett å være lærer. Foreldrene er jo uhyre viktige som alliert for skolen i forhold til å få et godt læringsmiljø. Ser statsråden noen muligheter for å involvere foreldreutvalget for grunnskolen for å få en bedre dialog om hvordan man kan lage klarere kjøreregler og markere hva som er god oppførsel i skolen? Statsråd. For det første så tror jeg jo at de lærerutdanningsinstitusjonene som eventuelt inviterer denne personen til å
innlede for dem. De gjør det fordi de er oppegående, tenkende mennesker, og ikke fordi de aksepterer den typen oppførsel. Så jeg har full tillit til at både lærerstudenter og de som underviser på lærerhøyskoler kan tenke selv og vet hva som er akseptabelt og ikke akseptabelt. Dessuten så er jeg alltid litt forsiktig med å kommentere alt som står i avisene, for jeg er sikker på om folk er riktig sitert og sakene gir en dekning som står i tråd med det som vedkommende har ment som innhold, fordi vi som har litt erfaring fra pressen selv vet jo at det ofte kan være litt divergens. Når det gjelder samarbeid med foreldrene og foreldreutvalget for grunnskolen om dette, så er jo dette spørsmål som hele veien står på dagsorden. Vi har utfordringer når det gjelder hva som er akseptabel og ikke akseptabel oppførsel i skoler. Det er mange lærere som har en betydelig utfordring hver eneste dag. De trenger drahjelp og respekt og støtte fra oss i å sette de grensene som det helt opplagt er nødvendig å gjøre i mange sammenhenger. Elisabeth Aspaker. Ja, man skal ikke gi oppmerksomhet i statsråden til folk som har så sære ytringer, men jeg mener jo at det er nettopp det man gjør når man tar vedkommende inn i lærerutdanningsinstitusjonene. Men det rapporteres jo fra elevene selv om veldig mye uro i norske klasserom. Det vet vi fra elevundersøkelser og også fra andre internasjonale undersøkelser. Og både elevene selv og lærerne selv etterlyser på en måte mer ro og orden. Og jeg savner vel kanskje at man får en like stor dialog om å bekjempe denne trusselen mot et godt læringsmiljø i skolen som det fokuset man har på mobbing. Jeg mener dette er også en svært viktig del for å sikre at elevene får maksimalt læringsutbytte. Og motiverte lærere er også viktig, og da må de også føle at de blir tatt på alvor og har tid og mulighet til å utføre jobben sin. Ser statsråden behov for å stramme inn når det gjelder altså regler og retningslinjer for orden og oppførsel, og ser hun behov eventuelt for å gå videre for å vurdere nye sanksjoner for å slå ned på den mest uakseptable oppførselen? Statsråd Halvorsen. Jeg tror ikke det er noen skoler, eller noen lærere, eller noen foreldre, eller noen elever som mener at den typen uttrykk som sto i denne saken i Dagbladet, eller den typen oppførsel som er beskrevet, er akseptabel. Det arbeidet som skjer i forbindelse med godt læringsmiljø, som også er viktig for å bekjempe mobbing, handler jo også om dette. Hva er en akseptabel omgangsform mellom elever, mellom lærere og elever? Og det er jo noe som vi har høyt fokus på i både 2010 og 2011. Jeg tror at ikke norsk skoleverk trenger noen veiledning fra meg i forhold til hva som er akseptabelt og ikke akseptabelt, eller i forhold til å se at denne typen oppførsel ikke er akseptabel. Det jobbes veldig godt med det hele veien. Vi legger vekt på det i lærerutdanninga, vi legger vekt på det i forhold til rektorskolen, og det er veldig viktig å støtte opp om lærernes autoritet. Den oppfordringen jeg kan komme med til enkeltforeldre, det er jo at de gjør det selv også, rundt middagsbordet og i alle uformelle sammenhenger når de snakker med ungene sine. Jeg tror dessverre alt for mange foreldre er med på litt negativ omtale av læreren hvis barna deres kommer hjem og rapporterer om det.